Hallo alle sammen, velkommen til en ny hverdag. Ja, og ja, en... sorry for den stolen min. Sorry for stolen min, det er bare den stolen her. Ikke bra, men ja. Men ja, tilbake til de tingene her. Jeg tenker å... Ja. Ja, men allikevel. Ja, allikevel. Hva er det jeg skulle si igjen da? Vet dere hva jeg skulle si? Ja. Shit. Ja. Men uansett, bare vis alle som jeg kjenner kanalen min, hvis dere vil altså. Det går helt fint hvis dere ikke vil. Og så går det helt fint hvis dere vil det. Begge dere går bra. Ja, men allikevel. Nå skulle jeg bare... Men, ja, det blir en veldig kjedelig vlogg her på følelsen av. Håper ikke at det blir det. Men, ja, jeg kan like gjerne bare si at jeg tenkte også... Starte opp en Minecraft-serie av, kanskje, i hvert fall jeg skal prøve å redigere, eller filme en episode av en server på, en Minecraft-server, den til, den legendariske, som den heter. Så hvis dere vil vite IP-en, så er jeg bare til å spørre, vil dere se en serie av det? Bare si fra. Ja, bare si fra, men ja, hva skjer, ja, men ja, bare si fra, så kommer det, jeg kommer i hvert fall til å lage en episode, skriv ned på den, hva dere vil at jeg skal lage, om dere vil at jeg skal lage en, jeg kan ikke kommentere om jeg vil, jeg vil. Men bare lag en kommentar nedenunder under videoen, og så bare skriver du inn dit at det bare er sånn der, ja, så bare kan du ta det og så lage den videoen. Bare kommenter det hvis dere vil. Og så kan dere kommentere det, og så ses vi snart. Ha det bra.